Nå har du signert en ny kontrakt med Brann ut 2025. Hva er det som gjør at du blir værende her? Det er jo for at jeg elsker klubben og jeg elsker byen. Og, ja, for meg var ikke det snakk om å... Jeg hadde ikke noe ønske om å flytte på meg. Det har vært veldig tydelig at det her jeg har lyst til å være. Hva er det som er så spesielt med Brann? Jeg tror ikke jeg kan sammenligne Brann med noen andre klubber i Norge. Brann og bergensere er noe for seg selv. Og det er en helt fantastisk entusiasme og engasjement rundt klubben. Hva betyr det for deg nå når du er kaptein for laget og i tillegg? Ja, det blir jo litt ekstra spesielt. Og jeg har veldig lyst til å være med og bidra sånn at vi kan utvikle oss og ja, komme opp på et høyere nivå igjen. Det har jo vært både gode og litt dårlige perioder i år. Hvordan motiverer man hverandre? Hva er det som driver laget til å se fremover? Det er jo dette med å se utvikling, og så vet vi jo hvor gode vi egentlig er, og så får utløst det potensialet. Så det handler egentlig bare om å ja, jobbe hardt på trening hver dag. Hvordan ser du for deg fremtiden i Brann? Fremtiden i Brann ser bra ut. Jeg håper, håper og tror at vi kan stabilisere oss som et topplag. Nå blir det en lengre pause på grunn av VM i sommer. Har du noen planer i ferien? Faktisk, så rett før jeg kom her, så fikk jeg melding av samboeren min. Han har bestilt sydentur, så da blir det en uke i Kroatia. Ah, det gjør jeg. Etter VM-pausen så skal dere jo sparke i gang høstsesongen med en ny stadionkamp mot Lyn. Hva går dere for da? Da går vi for seier og 3 poeng. Og kanskje vi kan ta fra Rosenborg i hvert fall årets publikumsrekord. Men først så skal dere avslutte med nytt lokalderby mot Arna-Bjørnar. Blir det revansje, tror du? Ja, det tror jeg absolutt. Det er en veldig revansjelysten gjeng. Vi har lyst til å vise at vi er det beste laget. Dere må ha masse lykke til på lørdag, og så er vi utrolig glad for å ha deg videre med oss i Brann. Takk.